Dette er da meg og Arne vandrer i blåisen. Helt rått. Helt blåis, som vi kan se her. Det blir Arne brevant mann og viser vei. Og vi har hatt ganske shitty weather i dag med white hat på toppen, så vi måtte snu, så derfor vi endte opp da. Nei! Fia, Karsten! Derfor så endte vi opp nede i denne fantastiske opplevelsen her med blåis. Så det er for så vidt verdt opplevelsen. Jeg faller på beina! Og Arne syter som vanlig.